Snøen daler lett og fin. Ja, den daler kanskje ikke så lett, men det snør hvertfall i Hornelandsvågen. Det er sene kvelden, og både små og store har gått til ro. Det er lille julaften, kvelden før julaften. I senga til Eskil søv Dina og Eskil godt. Ja, ja, litt urolig sov de selvsagt. Magen er tross alt fullt opp med juleglede. Plutselig hører vi en lyd gjennom natta. Eskil lytter. Hva er det for en lyd? Hulking? Gråt? Nei. Dina! Dina! Det er noe skrinn, altså. Hva? Griner nå? Det er jo julafton. Vi kan jo ikke grine når det er julafton. Det er ingen som griner når det er julafton. Vi må undersøke. Kom og se i vinduet. Vi må gå ut. Det var en god idé. De to vennene bestemmer seg for å undersøke dette nærmere. Raskt, men stille, klær de på seg. De må være stille, så de ikke vekker de voksne som ligger søv. Ute står de og lytter litt. Hvor kom egentlig gråten ifra? Sammen går de nedover langs vegen. Bestemmer seg for å gå mot den store skogen. De lister seg. Ingen må se deg. Ingen voksne må se deg. Lyden kommer fra den store skogen. Modige som de er, vandrer de innover på jakt etter hvem det er som griner natt til julaften. Han har jo kvitt og stort skjegg. Er det nissen, tror du? Ja, men fint nissen da. Så klart en ny gave på julaften. Griner han da? Jeg vet ikke. Vi får gå bort og spørre han da. Men skal jo ut og levere pakker, og så har jeg så mot i fotene, jeg får jo ikke til noen ting. Vi kan nok hjelpe deg. Kan dere hjelpe meg? Ja. Kan du slutte å grine, da kan vi ordne alt for deg. Kan dere virkelig hjelpe meg? Ja. Hjelp meg opp. Den gamle nissen hadde skadet foten. Ok, jeg må bare ha sekken med. Nå hadde han problemer med å få levert ut alle pakkene sine. Tenk på alle de ungerne som ikke fikk julepakker. Men heldigvis for den gamle nissen, nå fikk han hjelp av Dina og Eskil. Og pappa sin bil, Herbie. Nissen var litt usikker. De måtte dra han med seg. Full fart, ingen må oppdage oss. Nissen heiv sekken på taket av bilen. Han var ikke helt sikker på hva i all verden de skulle gjøre nå. Han fant fram listo med navn over alle ungene han ikke hadde fått gitt pakkene til enda. Klarte de dette, tro? Ja,
Da skal vi til Nina Pina og Littla Vilja og Oliver og Theodor og Hedda og Aslak. Kjør i vei! Likra og Balvatna, kjør på! Bensin? Hva er bensin? Det er drikker til bilen. Drikker til bilen? Er bilen tøst? Ja! Lisa, har du en idé? Jeg fikk denne av sagvågsnissen. Kan vi bruke den? Jeg har ikke tid til å tenke mer. De måtte bare prøve. Var det alt? Ja. Vennene var strålende fornøyd. Han startet. Men på en park. Det var putt i det juleølet, gutt. Nissen måtte klamre seg fast bak i bilen, så godt han kunne. Og han ba om at skjegget ikke måtte fyke av og havne oppi en eller annen postkasse. Endelig roet Hørby seg, og de kunne fortsette med å levere ut pakkene. Hånderland, og deretter Stangeland. Kjør i det!
Ja, nå er vi gjennom hele listen til å bruke nesten. Etter at nissen hadde fått seg en god latte, var alle fornøyd. De satte nissen av på Horneland. Han skulle nemlig på fest til Burkjelandsnissen. Så kjørte de hjem, rolig inn på tunet, og parkerte Hørby stille inn i garasjen. De håpte at det var ingen av de voksne som hadde oppdaget at de hadde vært ute og kjørt hele natta. De måtte liste seg inn, være musestille. Det var en spennende dag, hæ? Det var veldig kjekt i dag. God natt, Dina. God natt, Eskil. Og ikke mange sekundene etter sov de søtt.